svetten er satt. Jeg har alltid hatt så utrolig lyst til å prøve meg som dommer i en ekte rettssal. Har du? Det har du faktisk muligheten til nå. Ikke sant? Ja, Stine. Det skal du få oppleve. På søndag den 2. oktober skal vi avholde en rekke fiktive rettssaker. Du kan komme og være med som dommer, forsvarer, aktor eller som meddommer. Hvis du bare har lyst til å være publikum, så går det også fint. Så da håper jeg at vi ses. Takk. Da er vi klar.